Vi har snakka litt sammen, vi òg, at vi har trua på det her. Og det er mye bra spillere, mye bra unggutter og et godt trenerteam. Så jeg tror den klubben her skal opp og fram. Ja. Først og fremst så føles det veldig deilig, det gjør det. Og det er jo fordi jeg har tru på det som skjer, og at jeg vil være med på en opptur her òg. Nå har det gått trått, og vi har kjempa i bånn der siden jeg kom. Så jeg vil være med å bygge og oppleve noen gode sesonger her òg. Ble annonsert av Jørgen foran resten av spillergruppa i dag, både du og Gustav. Han omtalte det som en smitteeffekt etter at Gustav skrev kontrakt. Men kan ikke du fortelle litt om hvordan det egentlig foregikk her i går? Hvis jeg skal være helt dønn ærlig, så var det vel jeg kom inn og møtte deg. Satte på en kaffe her, for det var jo selvfølgelig ikke klart. Og så gikk vel egentlig jeg inn og skrev under først, men det var fint. Det ser ut som jeg følger Gustav, og det er deilig, det. En gledens dag på kontoret i går, da. Det må vi kunne si når både du og Gustav, kaptein og visekaptein, to nøkkelspillere, skriver langtidskontrakter. Ja, det var moro, det. Og det virka som folk på kontoret var fornøyd. Og vi er meget fornøyd, og vi har lyst til å bli med og bygge noe her. Og ja, hva skal jeg si, vi vil etablere oss høyere enn der vi har vært nå. Og det skal vi jobbe knallhardt for å oppnå. For å stille litt det samme spørsmålet som jeg stilte til Gustav i går. Hva tenker du om den signaleffekten ved at begge dere to binder dere til klubben over en såpass lang periode? Nei, jeg håper jo at folk også får trua på det. Men det viktigste er at vi har snakka litt sammen, vi òg. At vi har trua på det her. Og det er mye bra spillere, mye bra unggutter og et godt trenerteam. Så jeg tror den klubben her skal opp og fram. Ja. Vi gleder oss til fortsettelsen. Godt å ha med deg også videre i forhåpentligvis lang tid fremover, Herman. Det blir bra.